Hei alle sammen, og velkommen til en Clash Royale-video. En liten oppdatering før jeg starter, det er at jeg har nå laget en klan i Clash Royale som heter Linselus. Så det er bare å joine der, den er åpen. Og derfor tenkte jeg, hvorfor ikke ta og spille mot noen i klanen? Det er mange der som er veldig, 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 veldig gode folk til det jeg er. Så jeg kommer sikkert til å tape, men la oss utfordre første person. Ok, da er det noen som har godtatt den. Vi spiller mot Lori. Lori, veldig, veldig bra. Lykke til med deg med hashtag tommel opp. Litt usikker om vi skal kjøre en kjempe. Vi prøver å kjøre en kjempe. Tusen takk for det. Han kjører hoggeridder på venstre. Det er greit. Plus en prins. Den klarer å charge. Det er ikke så veldig bra det. Men la oss bare ta og... Låde litt opp eliksir her, slik at min kjempe får lite hjelp her. Kommer jeg nå med trollmann? Rekker vi det der? Ja da, vi rakk det akkurat. Da får vi litt mer damage på høyre side. Klarer vi å få ned høye tårn? Det gjør vi akkurat. Veldig, veldig bra. Trollmann er fortsatt i livet. Vi tenkte å spare opp litt eliksir, slik at jeg kan charge en prins. På venstre side. Der kommer Valkyr. Valkyr er, skal vi si, ikke så veldig morsomt. Vi klarte charten. Vi klarer å få nesten ned venstre tårn. Det er ikke langt unna. Der kommer Valkyren til meg. Der har vi en musketer. La meg tenke hvordan vi gjør dette. Vi lar han charte litt på den. Slik, sånn at vi bare gjør der. Og så har vi da lakerhordera. Ok, der kommer nisser. Ok, vi loader opp litt grann med kjempe på venstre side. Ridder må vi bare sette ut der, hvis ikke så er vi går tårnet ned. Det er greit. Klarer vi å spare opp litt eliksir? Han brukte pil. Ok. Ok, da må vi bare tenke litt der. Vi kjører en slik der. Og så må vi da få fram trollmannen veldig fort her. Vi får i hvert fall ned vår siste tårn der. Da charger vi egentlig all in på der. Han brukte jo også lyn. Nei, oi, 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 klarer vi å charge? Yes, vi klarte heldigvis å charge litt der. La oss bare kjøre litt grann defend-modus her. Vi tenker at vi bare kjører kjempe rett på der. På høyre side med en... Ok, vi bare kjører på med det der. Klarer ridden, tar ned det der i tidsnok. Åh, kom igjen. Ja, da vi klarte det. Veldig bra, veldig bra. Veldig bra spilt, Lori. Veldig bra spilt. Lykke til videre. Vi ses sikkert igjen. La oss ta kamp nummer to. Dette her burde gå greit. Vi kjører samme dekk. Vi spiller mot Preben denne gangen. Hei, velkommen Preben. Lykke til med hashtag tommel opp. Vi kanskje skal bare kjøre på en eliksir på høyre side. Der tenkte jeg, hvorfor ikke gjøre det? Og han kjører hoggerider. Ok, hoggerider, vær så god. Her har du mine små. Oh, han klarte akkurat misse på sin... Jeg husker ikke helt hva det kortet heter, dessverre. Men det er greit. Vi sparer opp til en kjempe på venstre side. Med etterfulgt av... Skal vi se. Skal vi ta den eller den? La oss bare gjøre sånn, fordi han tar... Ups! Litt spent hva han har på hjertet sitt nå. Ok, vi kjører på den der. Kjører vi på den der. Kjører vi på den veldig kjapt. Å nei, han kjører potion. Og han kjører vakyr. Oi, oi, oi. Bra jobba. Bra gjort. Bra gjort. Ok, da må vi bare tenke litt her. Vakyr er der. Vi gjør det bare slik rett over der. Bare for i... Vi skal ta det ned, ikke sant? Ok, da charger vi egentlig på høyre side. Bare for å charge. Vi kan egentlig bare ta og bare charge den, og så setter vi den der. Han klarer å stoppe med nisser, og der kom kanonen. Det er greit.
Det var bedre enn ingenting, synes jeg. Skal vi se hva han gjør nå. Kommer han til å kjøre samme ting som siste gang? Potion. Det er det. Ja, der kom potionet. Det er greit. Vi begynte i hvert fall å få ned litt damage her. Venstre tårn går ned. Perfekt. Veldig bra. Da kan vi egentlig ta og sette opp en ny eliksir på høyre side. Skal vi ta og jobbe oss litt fram her, tenkte jeg. Han kjører med hoggerider. Ja, der hadde han litt mer flaks, men det er greit. Jeg hopper litt over det der. Setter ut en lakerhorde. Så la oss ta og... ja, la oss egentlig rett og slett gjøre sånn. Og så setter vi den der. Og så setter vi kjempe der. Fordi da kommer han ut med det jeg håper på han gjorde. Skal vi se. Ok, hvordan gjør vi det? Det er 16 sekunder igjen. Det ser sånn at vi vinner runden her. Dette her er regelmessig bra spilt. Veldig bra spilt. Dette her er ganske morsomt å spille mot andre folk. Lykke til, Preben, til deg også. Dette her var ganske bra spilt. Jeg takker for meg. Jeg håper dere likte dette. Har du lyst til å spille mot meg, så er det bare å joine klanen Linseluser. Den er som sagt åpen, som jeg sier. Og ja, kommenter gjerne i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på. Og gjerne dere som spilte mot meg, dere gjorde det veldig bra. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.